Årene mellom 1938 og 1945 står igjen som 7 av de aller mest grusomme årene i menneskehetens historie. Da kun minnene av 2. verdenskrig var igjen, hadde 62 millioner mennesker blitt drept, blant dem 37 millioner sivile. Men hvordan kunne menneskene tillate dette? Hvordan kunne verdenssamfunnet la noe slikt skje? Og hva gikk egentlig galt? Nå skal vi ta dere med på en reise, med i menneskets mørke, og hatet og ondskapens grå korridorer. En reise gjennom en tid preget av hat, frykt og lidelse. Etter at Mussolini hadde kommet til makten i Italia allerede på 1920-tallet, og Hitler hadde fått myndigheten i Tyskland i 1933, hadde nazismen og fascismen fått sterkt hold innad i de to sentraleuropeiske maktenes befolkning. Allerede midt på 1930-tallet var de to maktenes tilnærming til Japan i gang, og mens Arnulf Øverland diktet om at du må ikke sove, erobret Tyskland i det skjulte Rhinland et område som etter første verdenskrig hadde vært fransk styrt. På samme tid gikk Italia, med sin kolonien Libya i spissen, inn i Etiopia for å skape et høyre ekstremt grep om Afrika. Året er 1936, da den spanske borgerkrigen bryter ut, og Tyskland og Italia hinter til verden om hva den har i vente med å bruke brutale skyts for å støtte den høyreorienterte general Franco i hans kamp mot den demokratisk valgte regjeringen i Madrid. I 1938 begynner situasjonen i Europa virkelig å tilspisse seg. Tysklands stormannsgalskap kommer til syne, og anført av Adolf Hitler erobres Østerrike mer eller mindre på fri vilje. En sammenslåing som hadde vært ønsket på begge sider i flere tiår til faktum. Videre krever Hitler å få makt over det tysk befolkede området i Tjekkoslovakia, kalt Sudetenland. For å oppnå fred og forsoning avgjør den britiske statsminister Neville Chamberlain samt den franske regjeringssjef Deladier å gi dem dette landområdet mot at det setter en stopper for deres ekspansjon i Europa. Peace-tegner Chamberlain viser England da han returnerer fra den såkalte München-konferansen er ikke bare latterliggjort i ettertid. Det har også fått store konsekvenser for en hel verdens befolkning. Det første Hitler gjorde i det nye året var å bryte denne München-avtalen ved å okkupere resten av Tsjekkoslovakia allerede i mars. De allierte med Storbritannia og Frankrike i spissen erkjente at man ikke lenger kunne stole på avtaler med Hitler, og erklærte at de ikke kunne tolerere flere utvidelser av det tyske riket. Men Hitler var ikke ferdig med det, og gjorde det klart at vestlige deler av Polen burde tilfalle Tyskland, og begrunnet det med at en stor del av befolkningen der var etniske tyskere. I virkeligheten var det rikskanslerens drøm om verdensherredømme som var i ferd med å se dagens lys. Da Sovjetunionen ikke ble enig med vestmakten om en allianse, inngikk Stalin en ikke-angrepspakt med Hitler i august. De ble også enige om å dele Polen og la Sovjetunionen få kontroll over de baltiske statene og Bessarabia. Den 1. september 1939 går tyske soldater inn i Polen. To dager senere, den 3. september, erklærer Storbritannia og Frankrike offisiell krig mot det voksende tyske riket. Starten på krigen er i gang. I november går Stalin til krig mot Finland for å vinne strategisk viktige landområder på finsk jord. I bitende kulde gir finnene russerne en hard kamp, men er tallmessig ekstremt underlegne og taper etter hvert vinterkrigen ut på nyåret. Hello, darkness, my old friend. Tyskerne ønsket å forhindre britene fra å få feste om Norge. Samtidig var de også interessert i ressurser fra Norge og Sverige, og å skaffe fly- og ubåtbase for lettere å kunne angripe Storbritannia. Angrepet på Norge inkluderte også en okkupasjon av Danmark som oppmarsjområde mot nord. På dette tidspunktet dominerer fortsatt britene ut på havet, og gjorde dermed invasjonen av Norge til en meget dristig aksjon. Norges forsvar holder ut i ca. 2 måneder før de må gi opp den 10. juni. Da har allerede kongen og regjeringen rukket å stikke til Storbritannia den 7. juni. Det britiske nederlaget som tapet av Norge var, gjorde at Chamberlain måtte gå av etter massiv kritikk.
Mannen som nå overtar hans posisjon er Winston Churchill. Samtidig som britene okkuperer Færøyene og Island, bestemmer Hitler seg for å sikre kontroll over kanalhavnene for å kunne angripe Storbritannia fra også denne fronten. For å sikre seg dette må han knuse Nederland, Belgia og ikke minst Tysklands mest historiske fiende, Frankrike. Den 10. mai begynner Hitlers felttog mot disse tre landene, og Nederland må gi tapt etter kun noen få dager etter tung bombing av Rotterdam. Noen dager senere gir også den belgiske hæren seg. Den tyske lynkrigtaktikken triumferer igjen. Om 13. mai angriper tyske styrker Frankrike i Ardennes-området i nord og avskjermer det de allierte troppene i Belgia. Hitler gir etter det en stoppordre, som senere skal stille spørsmålstegn med, fordi det lar 300 000 britiske og franske soldater evakuere over til Storbritannia fra Dunkerque. Tyskland retter seg deretter sør, og ingen i Frankrike kan stå imot dem. I tillegg faller Italia inn i ryggen på franskmenn i juni, og den 10. juni evakuerer regjeringen, mens den 14. juli faller også Paris i Tysklands hender. Den offisielle kapitulasjonen kommer den 22. juni. Størstedelen av Frankrike ble okkupert inntil den endelige fredsslutningen, mens resten, Vichy i Frankrike, fikk opprettholde en formell suverenitet. Den 10. august begynner Hitler kampen mot britenes luftvåpen, men må etter hvert gi opp og går over til å bombe britiske byer. Denne luftoffensiven varte helt fram til 1941, men tyskerne klarte aldri å knekke britenes moral eller industriproduksjon. Omtrent på samme tid som bombingen av byene begynte i september, undertegnet Italia, Tyskland og Japan en tremaktspakt, som også Bulgaria, Romania, Slovakia og Ungarn sluttet seg til. En annen offensiv i denne perioden var italienernes mislykkede forsøk på å angripe Libya fra Egypt.